De som sier imot at det er denne monsteren som er best, gå herifra. Jeg vet det er ingen her som kan lukte meg, men jeg må bare føle meg selv litt grann, da trenger jeg parfum. Men hallo! Hjertelig velkommen til en ny video. YouTube. Det er jo lenge siden. Jeg har vært så dårlig. Jeg har vært så dårlig på å leke ut videoer. Dans på bordet, bare dans. Dans opp på bordet. Jeg er lei av å komme med unnskyldninger, men jeg jobber også i barnehage, og jeg har tatt på meg ganske mange vakter her, fordi, eller, ikke kjempemange vakter. Men jeg har det veldig bra med meg selv når jeg jobber i barnehagen, så derfor så prioriterer jeg det. Og så når energien kommer, sånn som det har kommet i dag, jeg våkna 11:30. Men så begynte jeg å sminke meg når klokka var 12-ish, og det er veldig sjeldent. Jeg lager som regel videoer alltid midt på natta, fordi det er da jeg på en måte våkner til. Men i dag så tenkte jeg, nei, vet du hva? Nå begynner jeg bare å sminke meg, altså det er livestream på TikTok, og det var superhyggelig, og vi satt og skravlet dritlenge. Så nå har jeg klokka rett til å bli 14:45, men samme det! Men! Vi skal ha under dyna i dag, og det begynner å bli en stund siden, så let's go! Ok. Ja, og så lagde jeg en TikTok i stedet, så jeg må bare se. ADHD-en min kjennes veldig i dag. Jeg blir veldig fort ukonsentrert kjenne, og jeg har mye energi, og jeg klarer ikke å tenke. Så sånn er det noen ganger. Ok, da har jeg funnet frem spørsmålene her. Får vi se hva dere lurer på denne gangen. Skrives det runke eller rynke? Det skrives runke. Hvordan får KJ? Skal jeg si dere nå? Jeg brukte over 4 år på å få den kjæresten jeg har nå, så de hemmelighetene deler jeg faen ikke. Jo da. Jo da, som om det er en slags recipe. Det er ikke det i det hele tatt. Hvordan får KJ? Grunnen til at det gikk veldig bra med meg i kjæresten i starten, er jo fordi at han for det første var veldig på. Han var veldig sånn, han sendte meldinger, han ville møte meg, han tok initiativ, lalala, og... Men ikke på den måten at jeg ble skremt, fordi han var veldig rolig og tilbakeholdende og jordnær og veldig sånn... Han var ikke sånn... Fordi at man skulle tro at det var sånne gutter som jeg ble tiltrukket av, fordi jeg er sånn selv, men jeg trenger en som drar meg litt ned på jorda. Han var veldig sånn, egentlig ikke helt min type personlighetsmessig, sånn starten, men veldig utseendemessig. Hele forholdet vårt i starten var veldig sånn down to earth og veldig low key. Det var ikke noe stress, det var ikke noe sånn, herregud, jeg må sette tegn som gjør, som viser at han liker meg, og overtrekk. Altså, jeg bare tok det veldig, veldig, veldig slow. Jeg tror det er det som gjorde at ting gikk så greit, fordi jeg ikke overtenkte alle situasjoner, eller overtenkte alt han sa eller gjorde. Det gjør jeg heller nå. Så bare vær laid back, ikke vær sånn som går etter og bare, gi meg kjærlighet, hvorfor gir du meg ingenting? Fordi at det kan du ta senere. Jeg vet ikke om det var noen tips. Hva betyr det å komme? Det betyr at man får orgasme, rett og slett. Det kan også bety at hei, hei, nå kommer jeg til deg på besøk. Hva er anal? Det er rumpehullet ditt. Så hvis noen sier halla, skal vi gjøre anal? Eller skal vi anale litt? Så betyr det rumpeseks. Helt enkelt og greit. Når er det vanlig at mensen blir regelmessig? Jeg har hatt mensen i snart 1,5 år, og er fortsatt uregelmessig. Jeg gjorde jo en video med jordmor for noen måneder siden, og da snakket vi om dette her, og det kan ta noen år, faktisk, før det blir regelmessig. Frem til du er, hva var det, 20 eller noe sånt? Sånn generelt sett, så er gjennomsnittsalderen for å få mensen 13 år. Det vil si at noen får mensen før, og noen får etter. Veldig, veldig ofte så vil man ha en uregelmessig mensen frem til man er i 20-årene. Oi, det er såpass. Så hvis... Det er ikke bare et par år etter du får mensen? Nei, det er veldig vanlig. Wow. Og noen får mensen kanskje hver 3. til 4. uke, og noen kan jo gå en par måneder mellom uten at det er noe galt. Selv om man har hatt mensen i 5 år, for eksempel? Mm. Ja. Og så er det sånn også at mensen er jo påvirket av om at man spiser godt og nok. Ja. For eksempel hvis man har spiseforstyrrelser og får i seg for lite, så er kroppen sånn at den prioriterer hva som er viktig. Og da bortprioriterer man menstruasjon. Bryr guttene seg om du har lange kjønnslepper? Bryr jenter seg om at guttene har stor eller liten eller rett eller bøyd penis? Noen gjør ikke. Og jeg tenker at hvis du er i et forhold med en person, så driter du i det. Hvordan vet du, jeg likte at dette var på dialekt, hvordan vet du at du kommer som jenta? Men hvordan vet du at du får orgasme som jente? Altså, det som er at du får en, når du holder på å få orgasme, så får du en følelse av at, ok, nå kommer det til å skje noe snart. Du får en følelse som at du liksom, åh, der er det kjempegodt, så går det ned igjen. Du får en slags sånn, jeg lover deg, når det skjer, så merker du det på kroppen. Og noen orgasmer er bedre enn andre. Noen orgasmer kan bare være sånn, og så er det over, og så noen så er det sånn,
og så er det over. Så hvis du får en veldig, veldig kort orgasme, ikke gi opp, for at du kan fortsette å rubby, og så blir den lenger, og så... Ja. Men man merker veldig tydelig når man får orgasme, så du vet det. På en måte, det er vanskelig å forklare. Hvilke prevensjon går du på? Erfaring med p-piller? Jeg har bare gått på p-piller, og det har jeg gått på i ganske mange år. Jeg har hoppet av noen ganger og ikke brukt det på noen måneder, og det er ikke så smart dere. Hver gang du starter på p-piller igjen, så er sjansen høyest for å få blodpropp. Så det er veldig dumt å slutte på p-piller i bare to uker for så å begynne på det igjen. Men p-piller for meg har egentlig vært ganske greit. Jeg har ikke blødd av det, jeg har ikke fått noe spesielt varig med en. Men jeg er jo veldig sånn, blir jeg ekstra deprimert av p-piller? Tenk om ikke jeg har diagnosen moderat depresjon. Kanskje det bare er p-pillene som gjør dette her. Så jeg har jo en veldig lang tid hatt lyst til å stoppe på p-piller. Og jeg har jo egentlig bestilt meg time for å sette inn hormonfri spiral, altså kobberspiral. Men altså, jeg gruer meg. Så jeg har avlyst. Men jeg må gjøre det, fordi at jeg vil av hormoner, jeg vil ikke på hormoner. Men det som er veldig fint med en hormonspiral versus vanlige p-piller, er at hormonspiral er mye, mye mindre farlig enn hva p-piller er. Og det er fordi at det er masse hormoner, for det første er det mer hormoner i p-piller. Og p-piller er jo noe du svelger, så det går ut i hele kroppen, og hormoner rundt i hele kroppen tuller mye mer med kroppen, mens hormonspiral er kun nede i fiffi. Det er ikke rundt i kroppen din. Så det er mye mindre sjanse for å bli deprimert eller få disse symptomene som du får på p-piller. Men jeg vil jo på kobberspiral som ikke har noen hormoner. Og da er det kobberet i spiralen som gjør at du ikke blir gravid. Men jeg bare kjenner at er jeg klar for det? Han vil ha sex. Jeg vet ikke hva jeg vil. Har kanskje litt lyst. Men jeg føler at jeg må. Nei. Stopp en halv. Først så vil jeg bare si at det er ikke sikkert at man kjenner seg 100% klar. Og det er fordi at man er gjerne litt nervøs for ting. Spesielt sex, for det er veldig intimt, og det er litt, kan være litt flaut å vise tissen, og det er veldig sånn, det kan være sårbart, og mange får følelser for personen de har sex med, og hva om personen ikke får følelser tilbake, og at man liksom, det er veldig mye spenning som regel rundt dette med å ha sex for første gang. Men hvis du kjenner at du føler at du må, vær så snill og ikke gjør det. Jeg har hatt en samtale her med så mange ungdom, og folk har ventet, og folk har sagt til meg sånn, yes, nå kjente jeg det, nå er jeg sammen med kjæresten min, vi gjorde det, og nå er jeg så glad jeg ventet. Og det er sånn, ja, bra, you go girl! Når du skriver han vil ha sex, refererer du da til at det er kjæreste? For hvis det er kjæreste, så kan dere på en måte sette dere ned. Du kan si sånn, jeg er litt usikker, jeg har litt lyst, men samtidig ikke. Så jeg vil helst vente litt. Det kan være en fin kjærlighetstest. Fordi hvis han blir sur, eller irritert, eller sånn, nei, men vet du hva, da gidder jeg faktisk ikke være sammen med deg. Nei! Men da vet du hvor du har han, og da vet du at det er en fake boyfriend. Go away. Ikke sant? Det er din kropp. Du bestemmer over din kropp. Det kan hende at han også er nervøs. Det kan hende at han også faktisk synes det er litt skummelt, men han skal leke litt tøff. Så kanskje han også sier, jeg er litt nervøs jeg også, men vi gjør dette sammen. Skal vi gjøre dette sammen? Men ta tiden du trenger. Det er viktig. Hvordan spørre noen om å ha sex? Hvordan kommer man seg liksom til det? Og det kan jeg skjønne, for det kan være flaut og bare, hei, skal vi ha sex? Men jeg er jo veldig for sånn naturlig sex. Altså at det skal skje naturlig, at man ikke skal planlegge å ha sex, hvis du skjønner. Så det som går an er hvis dere sitter og ser en film, eller hvis dere bare sitter og snakker på en seng eller noe, så kan man begynne å kline litt, eller ta hverandre litt på lårene, eller se på hverandre og smile, eller bare kysse, og så når man kysser så begynner man å kline kanskje, og så tar man kanskje hverandre på kinn litt, og så nedover sånn, ta litt på brystkassa. Hvordan bruke tunga når man skal slikke en jente? Skal snart ha mitt første ligg med kjæresten. Det her er en gentleman. En mann som ikke tror han kan, men som ønsker råd, og som har lyst til å gjøre sitt beste. For det første, så vil jeg bare si at det er ikke sikkert at jenta di har lyst til at du skal slikke henne. Det er veldig mange jenter som synes at det kan være litt flaut, og litt ubehagelig, og ikke helt tørr. Og da må du respektere det. Så jeg anbefaler jo at hvis dere på en måte ligger og koser og kysser og sånn, at ikke du bare går ned og gjør det. I hvert fall kanskje ikke siden det er første gang dere har sex, men at du spør henne sånn, kan jeg slikke deg for eksempel eller noe. Men, som med sex, så er det ikke noe fasit på det, og det er det som er fint at man kan utforske med hverandre når man har en kjæreste, fordi da kan man spørre, er dette godt? Vil jeg skal gjøre sånn? La la la. Så det som er godt for jente er veldig individuelt. Noen jenter liker at du finner klitten, den der, fordi den, tro det eller nei, det er ganske kult, men det er det eneste organet på kroppen som er laget kun for nytelse. Det er ganske kult. I klitten er det 8000 nerver.
Det er sjukt. Så be careful. Men noen liker at den blir slikket på, sånn frem og tilbake. Noen liker det sakte, noen liker det fort. Noen liker bare at man kysser på. Noen liker at man fingrer samtidig som man slikker. Så man liker forskjellige ting. Men det er det som er fint, så det er ikke noe sånn der, hvis du gjør sånn her, så digger alle kvinner dette. Sånn er det faktisk ikke. Jeg er en jente på 15, og det lukter ekkelt fra underlivet, så jeg er redd for at gutten jeg skal ha sex med synes det er ekkelt. Hva kan jeg gjøre for at det ikke skal lukte så veldig? Tør ikke spørre legen eller mamma. En jentes underliv, gutter også, for den saks skyld, alle underliv, lukter litt grann. Det må man bare regne med. Og det kan hende at tissen din lukter helt vanlig, men at fordi det lukter litt, så tror du at det er en unormal lukt. Og det er det ikke. Men det kan være ting som forårsaker at man lukter i underlivet. Det kan være for eksempel hvis du vasker tissen med masse såpe. Velg en intimsåpe i så fall, eller bare skyll med vann. For det kan være for eksempel sopp du har fått, og det kan man få når balansen i underlivet blir forstyrret ved at man bruker såpe for eksempel. Jeg anbefaler også at dere bruker bomullstruser, fordi på en måte de puster, sånn at tissen får litt pusterom, og at man sover naken, fordi da også lufter man. For hvis tissen hele tiden blir innestengt inne av silketruser for eksempel, 24 timer i døgnet, og du bare har silketruser, liksom, det er ikke bra for tissen i det hele tatt. Så prøv det først, og hvis ikke, så finnes det helsesøstre som kan svare på spørsmålet ditt. Kanskje de har noen tips om kremer eller et eller annet. Hvis det er bakteriell vaginose for eksempel som du har, som noen jenter kan få, så får man tabletter for det, og da må man til legen. Er det normalt at mensenblodet er brunt slash mørkt? Yes! Det kalles for noe, men basically er det bare gammelt blod. Mørkt blod er veldig vanlig å få helt til starten av mensen, og helt på slutten av mensen. Og det er fordi at det er lite blod, så det tar lengre tid før det kommer ut, og da har det rukket å bli mørkt. Enkelt og greit. Det er ikke farlig. Det er veldig normalt. Og noen har veldig friskt og rødt blod hele tiden. Og noen har mørkere blod gjennom hele tiden også. Så det er litt forskjellig fra jente til jente. Når er det normalt å begynne å runke slash onanere? Det er aldri for tidlig å oppdage sin egen kropp og finne ut av hvordan den fungerer. Så det er ikke noe... Det kan du gjøre akkurat når du vil. Hva er de store klumpene med blod når man har mensen? Er det derfor det er vondt? Blod kan være tynt og veldig, veldig flytende, mens andre har tjukkere blod og gjerne da klumper. Og det er fordi at det gjør noe, altså det heter at det koagulerer. Noen av klumpene under mensen kan også være små biter fra livmors slimhinnen, som da avstøtes, og det er heller ikke farlig. Er gutter ofte kåtere enn jenter? Det virker nesten litt sånn. Jeg tror egentlig ikke det. Jeg tror at det virker sånn fordi at sex for jenter er mye mer tabubelagt, dessverre. Så jenter snakker kanskje litt mindre om det enn hva gutter gjør. Unge gutter har som regel den her fantasien om at de skal være kule og tøffe og elsker sex. Rett og slett fordi de tror det er kult. Men sex er ikke kult. Eller, du skjønner hva jeg mener. Det skal ikke være et popularitetsmerke å ha sex. Men mange yngre gutter tror kanskje det, fordi at det betyr at da er de snart menn, ikke sant? Og hele den pakka der. Så nei, jeg tror det er ganske 50-50. Kanskje gutta litt grann mer, men ikke merkverdig, tror jeg. Men rett og slett for at gutta prater mer om det. Når bør man søke hjelp for at mensen er for uregelmessig? Det har jeg ikke noen fasit på. Men hvis du er usikker, så bare gjør det nå. For det skader ingenting å si ifra. Hvor skal forhuden være under sex, både med og uten kondom? Hvis du har kondom, så skal forhuden være dratt litt tilbake. Å herregud, forskjellene så jeg nå. Jeg er helt oransje. Å gud av meg. Ok. Men forhuden skal være dratt litt ned, og så skal man sette på kondomen og dra liksom ned sånn. Og hvordan forhuden er når man har sex, den er jo også dratt tilbake. Men det som er at når penisen er inni et rumpehull eller inni en vagina, så gjør den jobben sin selv. Det er som at penisen blir runka inni det hullet. Fordi at når den trekker seg ut, så går forhuden fram, og når den trekker seg inn, så går forhuden tilbake. Sånn at den styrer seg selv. Det er ikke noe sånn at du må først dra ned forhuden og så ta tissen inn. Men ja dere, jeg tenker at vi gir oss der, så ikke videoen blir alt for lang. Men jeg håper at dere likte videoen, og neste gang så skal jeg ha med meg en veldig kul person på Urina. Så gleder dere til det, og så snakkes vi bare i neste video. Love you, ha det!